Den kanskje beste musepippen jeg har vært borti, det er ikke store saken, så vidt dere ser den her. Det er noe jeg har kalt for Trøndermusa. Grunnen til det er at det er noen kompiser av meg oppe i Trøndelag som kom på den saken her, så da døpte hun etter dem. Så det er mange som har glist litt når de har sett Trøndermus til salgs, men den her bruker vi på mot leppene. Du kan jo lokke den der bare med å smatte på leppene. Setter vi den her foran leppene for å få smattelyden med inn i musepipen, så får du en samme type lyd som går mye lengre. Rekkevidde er jo ofte et problem med musepipfløyter, for skal det etterligne en mus, så kan det liksom ikke gå en kilometer. Det ville vært en vanvittig kraftig mus i så fall. Men den musepipen her går i hvert fall noen hundre meter, da. Så den går kanskje dobbelt så langt som en standard musepipfløyte. Setter den foran leppene og suger på den. Putter du den for langt inn i munnen, så får det bare. Så du må sette den akkurat der leppene møtes for å få med den